Sola smiler i det vi dreier fra Flisa i dag. Og jeg har fått meg skyss til ordentlig trivelig her. Hels på Oliver! Nå! Morgen, gutt! Nå er det en del strømmer i roet der. Det er et band som alltid gir mellom 60-70% vitt. Det er så jævlig kjapt. Si det med litt mer innlevelse. Jeg bare går gjennom hva jeg skal si. Du sier det nå. Nei. Den var fin. Jeg skal få kjørt seg i kveld.